Trekk pusten dypt ned i magen. Og slipp den sakte ut. Gjenta en gang til. Trekk pusten dypt ned i magen. Og kjenn at den fyller hele deg. Slipp pusten sakte ut. Og visualiser at all gammel energi blir med i utpustet. Uten å fokusere på pusten, prøv likevel å ta dype innpust under hele meditasjonen. Du ser at du befinner deg på en sti. Det er ganske mørkt, og det er mange skygger rundt deg av alle busker og trær. I det fjerne kan du skimte en fjelltopp. Den ser helt magisk ut i mørket, og egentlig også ganske mektig og vakker. Foran deg kan du så vidt skimte stien du går på, men nok til at du ser røtter og andre hindringer på din vei. Du fortsetter et lite stykke til innover på stien, idet du merker at skinnet rundt deg blir endret. Det kommer et lys som for deg er helt magisk. Du stopper på stien og ser opp på himmelen. Sakte og stigende fra horisonten ser du den største og vakreste fullmånen du kan tenke deg. Den glitrer som millioner av krystaller, og det gulaktige lyset understreker dens skjønnhet. Samtidig med at månen stiger, fortsetter du på stien i retning av fjelltoppen. Etter hvert blir stien brattere, og det ser ut som om du bare kommer nærmere og nærmere månen. Og da du har kommet opp til toppen av fjellet, føler du deg i ett med naturen og månens kraft. Atmosfæren er så fredelig, så behagelig og magisk. Velværet du kjenner er stort og unikt. Du beveger deg over toppen på fjellet, bare for å se at havet åpner seg opp for deg, og at gjenskinnet av månen treffer havet med all sin styrke og brer seg utover og lyser opp jorden med sitt magiske lys. Jorden eies i dette øyeblikket helt og holdent av månen. Du setter deg ned for å leve i nuet med månen og ta imot dens beskjed og healing. Mens du sitter der, henter du frem en situasjon i deg selv. En situasjon som kan tynge deg eller plage deg litt på en annen måte. En situasjon du ønsker å endre. Tenk så godt på denne situasjonen, og kjenne etter nøyaktig hva som tynger eller plager deg med nettopp denne situasjonen. Ta nå denne situasjonen med deg ut ifra hodet. Se den bli til en ball som du holder i hendene dine. Hold hendene samlet opp foran deg med ballen oppi. Vel vitende hva denne ballen er fylt med, tar du nå og hiver ballen fra deg og ut i vannet. Du ser den treffer overflaten. For i neste øyeblikk løse seg opp i gjenskinnet av månen og forsvinne. Situasjonen har nå blitt i ett med månens kraft, og du har gitt slipp. Gitt slipp på den måten som du kan. Om nødvendig kan du kaste flere slike baller. Reis deg nå opp, og still deg med hodet opp mot månen, og armene rett ut, og velg å ta imot månens hilende kraftdusj. Du kan kjenne at det arbeides med deg. Og nå mens du står der en liten stund,
Ta imot fullmånens beskjed til deg. Månens hilende kraft har nå gitt sin beskjed til deg, så husk å takke. Vel vitende om at noe er endret i deg, vender du om og tar stien tilbake der du kom ifra. Du går sakte nedover, deretter bortover, og til slutt ender du opp der du skal være. Du snur deg og ser på stien, med viten om at du kan komme tilbake hit igjen, trekker du pusten dypt og kommer tilbake til her og nå.